Sånn, da vi klar til andre time. Da skal vi bruke ett minutt på å høre, det noen store frustrasjoner? Og det her skal vi ta opp, sånn så de som ikke her og får det med seg. Det et eller annet som frustrerer dere voldsomt? Det veldig fint å lufte det på Facebook. Setter veldig stor pris på det. Jeg prøver å svare høflig og greier. Men det også en sjanse til å si fra nå. Nå det helt stille. Ja. Ta det på privaten da. Men send meg frustrasjonene deres, for det ikke meningen at det kurset skal være frustrerende. Vi prøver å gjøre det enkelt for å lære dere å programmere. Og så blir det vanskeligere etter hvert. Slapp av. Men til å begynne med så skal det være lett. Den største frustrasjonen er selvfølgelig at jeg insisterer på å bruke Python 3, og læreboka insisterer på å bruke Python 2. Og det er et valg jeg har gjort, og det står jeg ved. De som har lyst til å gjøre det enkelt for seg selv, de kan velge å bare forholde seg til læreboka, og glemme de ekstra tingene jeg sier. De kan glemme at den nye printfunksjonen har mye kult. De kan glemme at det er en formatfunksjon for string som gjør at du kan formatere tekststrenger mye bedre. Du kan glemme at i Python 3 så kan du skrive bare input i stedet for raw input. Du kan velge å forholde deg til læreboka og punktum. Det er helt i orden. Det er ingen som blir skutt av det. Nei, da skal vi ta if for a while. Og ferdig med det. Så if-løkker, det bruker vi til å teste betingelser og gjøre noe hvis de betingelsene er sanne eller usanne. Derfor så brukte vi litt tid til å gå igjennom logikk forrige gang. Og det ble nesten litt sånn abstrakt, så ingen skjønte noe som helst en liten stund, men til slutt så kommer vi vel i mål. Vanligvis så skjønner vi hva det handler om, at vi skal sjekke at et eller annet tall er mindre eller større enn et annet tall. Eller at en tekststreng er lik eller ulik et eller annet. Og det som er forvirrende med if og if else, det er kanskje ikke så forvirrende, men når du får if og else, if, else, if, else, if nedover, er at de er ekskluderende. Så det er egentlig det jeg tenkte jeg skulle vise med et banalt eksempel. Og så blir det vel bare eksempler resten av det her også. Har vi en... Jeg skal lage en ny fil. Kaller den bare kontroll. Supert. Og for å gjøre det her helt åpenbart at det er sann og usann vi driver å jobbe med. If true, print sant. Nei, unnskyld. Else, print, usant. La oss nøye oss med det der foreløpig. Kjører vi det, så får vi vel... Hva får vi da forresten med den koden her? Veldig enkelt spørsmål. Nei, nå forventer jeg et svar. Sånn, bare sånn sjekk om dere fortsatt er våkne. Hvis du kjører den koden, så får du... Ingenting. Får vi ingenting? Sant. Ja, vi får sant. For at den der er true, det er et ord som alltid er sant. Så det får vi. Kontroll kalte vi den. Sant, ja. Og det er fordi at... nå skal jeg vise noen eksempler, for i stedet for å... ha med en reell test om 1 er mindre enn 2, så kommer jeg bare å skrive true eller false. Men 1 er mindre enn 2, og det blir også sant. Og det der er grunnen. Hvis dere bare kjører testen 1 er mindre enn 2, så gir Python deg det spesielle ordet som er true, som er en verdi. Sånn som 1 og 0 er en verdi, så er true en verdi.
som sier at noe er sant eller usant. Så i stedet for å teste på en eller to, så skriver jeg bare true nå. Ok, så da slår den inn for at det var sant. Skal vi gå ut av Python-tolkeren her igjen. Sånn, og så kjører vi den. Sant. Hvis vi nå skriver false, og det her altså som en erstatning for en eller annen test som ikke slår inn, for eksempel at to er mindre enn en. Så hvis det er usant, så havner vi der nede. Ok, det der ble veldig forvirrende for dere. Det er sikkert mye bedre å holde seg til. To er mindre enn en. Er to mindre enn en? Nei. Så da havner vi der nede på usant. Og hvis vi har lyst til å teste enda mer, da, så kan vi else if, som er forkortet til elif i Python. Ikke i, det er, hallo, ja. Ikke sånn i andre språk, alle andre språk. Så kan vi teste om 1 er mindre enn 2. Og da bytter vi ut det her med testene vi faktisk har. Vi får bare gjøre det. Det er greit, det. Det ble litt sånn hypotetisk med true og false, selv om jeg hadde veldig lyst til å bruke det. Til slutt. Nei, vet du hva? Det her blir for dumt. Num er lik 2. Hvis num er mindre enn 1. Hvis num er større enn 1. Og num. Num. Nei. Bare for å få det litt generelt, så jeg kan endre på det. Kjører vi den der koden, så får vi noe som jeg har fiklet ferdig. Bare tenk litt til, og så svarer dere. De som tror de vet svaret, opp med hånda. 1, 2, kom igjen, dere vet svaret. Ja. Altså det, vi må bare rett og slett lese koden her. Er num mindre enn 1? Nei. Nei. Så da skriver vi ikke den. Er 1 mindre enn num? Ja. Ja. Så da gjør vi det. Og siden det her if else er ekskluderende, så er det dit vi kommer. Det er den som blir kjørt. Vi har brukt opp den, og da kommer vi ikke til else. Det var egentlig det jeg ville frem til, at det er bare en av betingelsene nedover som blir utført. Den første som er sann. Ikke sant? Og det der kommer dere til å rote med. Men i en if-test, om det nå er sammensatt av if-else, eller if-elif, elif, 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 else, så er det den første som er sann som slår inn, og så gjør det ikke noe mer. Hjelper å ha med det kolonet bak der da. Bare for å illustrere det her enda en gang, to er jo definitivt mindre enn, nei, større enn 1. Det er også større enn minus 1. Faktisk enda mer større enn det. Men det er den første som slår inn, så vi får ikke begge to her. Vi får bare den første her, som på linje 6. Hvis dere har behov for å faktisk gjøre flere tester og få resultat fra hver enkelt, så må dere dele opp i separate if-statements. Så da blir det sånn som det her. Og den siste else-en, den kan vi for så vidt ta bort nå da. Men hvis du vil at alle sammen skal slå inn, så må du bare dele opp i flere if. Men er det i en if-blokk, så er det den første sanne som slår inn, som blir kjørt, og bare den. Så i denne koden så får vi ut
Ja. Det er så enkelt at dere ikke tør å svare. Det er helt i orden. Du mener her nede nå, liksom? De to? Ja. Så du får ut at 1 er mindre enn num, og minus 1 er mindre enn num. Ja. Bra. Så må vi alltid bekrefte det, da. Men husk på den her, da. Har du en sånn sammensatt if-blokk som står med if og else og eller if, elif, elif, elif og else, så er det én ting som blir kjørt. Ja. Da har jeg ikke tenkt å si noe mer om if. Men if er det muligheten til å teste sannhetsverdien på et uttrykk, er det viktigste vi har. For det er det som gjør at vi kan bransje koden vår gitt betingelser. At hvis det er mandag, så kjører vi mandagstreningsprogram. Hvis det er tirsdag, så kjører vi tirsdagstreningsprogram. Er det lørdag, så har vi lørdagsfrokost. Whatever. Poenget er bare at vi kan teste ting, og programmet vårt vil gjøre forskjellige ting basert på det. Så uten if kommer vi ingen vei. Det neste vi trenger, det er repetisjon. Uten repetisjon så er programmer så å si ubrukelige. Fordi at vi gjerne vil gjøre ting mange ganger. For eksempel så kunne vi hatt lyst til å ha summen av kvadrattallene fra 1 til 10. Eller til en gitt verdi. Så nå skal vi gjøre det. Så vi kan ta bort den der, da. Vi kan lage en liste. Vi gjør det først. Nums. 1. Skal vi ha komma mellom, kanskje? 3, 4, 5. Og vi skal gjøre det her mye bedre etter hvert, men vi gjør det litt sånn enkelt til å begynne med. For num in nums. Dette er en veldig, veldig vanlig måte å gjøre det på, som egentlig gjør koden lett å lese. Altså, du har... Og dette handler litt om kodestil, da. Når du har en liste som inneholder flere objekter av noe, så passer du på at variabelen slutter med S. Cars, numbers, people. Ja, people er et dårlig eksempel for det. Her er det ingen S på slutten. Men poenget er at du sier fra i variabelnavnet at det her er noe som inneholder flere av objektet. Og så er konstruksjonen i, jeg vet ikke om dere husker det fra forrige gang, men sånn fungerer forløka i Python, at du sier fra at en eller annen variabel skal være den som løper gjennom hver enkelt verdi i den lista som er der. Så du sier rett og slett at for en variabel i den lista, så skal du gjøre noe for hvert enkelt element. Og da er det jo sånn at skjønner vi ikke det her, så må vi teste. Altså det er ikke noe vits å prøve å gjøre det her mer teoretisk enn der. Ok, så hva skjer da når jeg kjører denne greia? Num kolon. Ja. Og da vil dere se at den går bare rett igjennom, og da var vi på kontroll. Så poenget er at forløkka, den... Jeg vet ikke hva som er det beste ordet på norsk for at dere skjønner, men jeg pleier å si at den løper gjennom alle elementene i lista. Vi har en liste her oppe som inneholder 10 elementer. Når vi bruker for et eller annet i den lista, så vil den løpe og besøke hvert eneste element inni der. Og det som er viktig, det er at den der num, det er et variabelnavn som du velger. Så hvis jeg skriver tullball, så er det helt i orden, det. Men da må jeg passe på å bruke tullball inni selve blokka. Ok? Så det er ikke noen knytning mellom det variabelnavnet du bruker der, og det variabelnavnet som er lista. Så vi kan jo kjøre en gang til og se om det funker. Fantastisk. Men tullball sier veldig, veldig lite. Men det fine med num, det er at du forstår at det er et tall. Og du kanskje du til og med klarer å tenke deg at «Åja, det er å hente fra den lista som jeg kalte nums». Eller hvis du
sier cars da. Da gidder jeg ikke ha så langt eksempel. Og nå burde det kanskje vært brands, men la oss nå uansett gjøre Volvo og Ford. Og legg merke til at det går for det samme hva du har i lista di. Det trenger ikke være tall. Det kan være hva som helst. Har vi flere biler? Ja, vi har Toyota. Ja. Når har du tallrekka, kunne man forkorte den på en måte? Ja, vi kommer tilbake til... Ja, ja. Det er ikke sånn vi gjør det. Nei. bare for å holde oss til den her nå, så tar vi noen gang cars. Og nå ville jeg alltid gjort sånn. Jeg ville sagt car. Og så car og car. Og det får akkurat det samme resultatet, bare at det står noen bilmerker i stedet for tall. Så nå har vi i hvert fall skjønt at en liste den kan inneholde akkurat hva vi vil. Og du kan mikse det hvis du har lyst. Hvis du har en bil som heter 4, så går det helt fint. Den skriver du ut. Null problem. Som gjør at jeg etter hvert skjønner at de her listene de er ganske fleksible. Der kan vi dytte inn alt vi vil. Du kan til og med dytte inn en filpeker inni der hvis du har lyst. Det er ikke så lett å skrive ut en filpeker, men hvis du har lyst. I det tilfellet her, i den forløka, så sier jeg at jeg vet at det som er inne i lista egentlig er bilmerker, så kunne jeg kanskje ha sagt brand i stedet for. Og brukt det som den variabelen. Okay. Har du skjønt poenget nå? Så du har for et eller annet variabelnavn inni en løkke. Spør, hva er det som er? Hvis ikke du har lyst til å definere lista på forhånd som en egen variabel, så kan du faktisk bare ta den med deg og dytte den rett inn her. Hvis du skal bare gjøre noe fort og gærlig, så går det der også fint. Ok, supert. Men det vi som oftest gjør, og det vi skulle gjøre i det eksempelet her, var å summere kvadrattallene fra 1 til 10. Så vi kan godt ta den her nums igjen. Det er siste gangen jeg gjør det på den måten her. Fordi at det er fort gjort å gjøre feil, og det er veldig slitsomt. Og da insisterer jeg på å kalle det num. Og nums. Og så skal vi regne ut num ganger num. Det er jo et kvadrattall. Så 2 ganger 2 er 4 og så videre. Så vi skal legge sammen fra 1 ganger 1 pluss 2 ganger 2 pluss 3 ganger 3 og så videre. Og da er det lurt. Og det her også er sånn standardting som man alltid gjør. Man setter betingelsene eller tilstanden før man starter forløka. Så hva er summen før vi begynner å legge sammen? Og den er null, for vi har ikke begynt å legge sammen noe enda. Og så sier vi at sum, det er lik forrige sum, pluss det nye vi legger til. Ikke sant? Så første gang vi kjører løkka, så blir det 0 pluss 1 ganger 1. Neste gang vi kjører, så blir det 1 pluss 2 ganger 2. Og så videre. Og hvis dere lurer på det her, hva er det som foregår? Ja, da kan dere jo selvfølgelig skrive ut da. Print, sum og num ganger num, for eksempel. Bare for å se hva som foregår. Da blir det der riktig nok bare tallene, men det er noe, kan det være greit. Hvis man har lyst til å ha litt... Det er noe det er fint med sånn stringformatering da. Så kanskje vi skal ha med det. Summen er, og så har vi den. Num er, og så har vi den. Og num hatt i andre. Og der fikk vi med en litt rar en der, og sånn, og format.
Da har vi nå sum og den og den der. Er det noen parenteser som ikke matcher nå? Nei, det ser vel lovende ut. Jeg tror du kommer hjem for mye sånne klammer. Vi starter setningen. Den der borte, ja. Ja, jeg ser det. Sånn da. Ja, da matcher den, vet du. Da ser vi at Numpad driver og highlighter og story. Og den siste matcher der, ja, supert. Men vi fikk allerede et hint om at noe var gærent, for jeg sto her og liksom skulle få det til å matche, og det gjorde det ikke. Så dette kan vi jo kjøre. Da, da skriver den ut til oss hvordan det utvikler seg, at første gang du kjører så er summen 0, og neste gang du kjører den så er den 1, og så videre. Så vi ser hvordan den utvikler seg, og vi ser de forskjellige tallene. Og det er klart, dette ville vi jo ikke vanligvis ha. Vi vil vekk med det der, sånn. Og så vil vi til slutt bare skrive summen her. Summen er, ja, uten kolon, sum. 385, summen av kvadrattallene fra 1 til 10. Ok, det første vi bør gjøre her er selvfølgelig å gjøre noe med den her. Det er tungvint. Hvis du skal fra 1 til 100, og du gjør det på den måten, så dør du. Så den vanlige måten å gjøre det her på, det er... Det første er at du dytter hele greia inn der. Du driver ikke og lager en egen variabel for det. Men det neste er at du må få en eller annen måte til å generere den lista på. Og da har vi en funksjon som heter range, og det er alltid den du skal bruke. Range. Som gir deg et intervall fra til. Så fra 1 til 11, var det det? Og legg merke til at jeg går 1 over, fordi at det er fra og med og til, ikke inklusiv. Og det der er irriterende til å begynne med, men etter hvert så vil dere akseptere at sånn, sånn er det bare. Så dere må gå 1 lenger enn det dere hadde tenkt. Så bare for å bekrefte at det funker igjen, så kan vi kjøre, og det var helt supert. Så det der er den måten vi jobber med forløkker som løper over tall. Du bruker range-funksjonen, og ferdig med det. Du driver ikke og lager sånne lister manuelt. Fra et eller annet, og så 1 lenger enn det du skal. Fordi at den er ikke inklusiv. Så den går ikke til og med 11, den går til 11. Og jeg er enig at på vanlig språk så ville det hørtes ut som at den tok med seg 11. Men det gjør den altså ikke. Den stopper på 10, den her. Ja, det må man bare, må vi bare huske. Av og til da, så er det jo sånn at vi ikke har lyst til å ha med oss alle tallene. Lyst til å hoppe over noen tall, for eksempel. Og da kan vi jo... Help. Range. Spørs om den er brukende for oss, men den har sannsynligvis et tredje argument som forteller hvor store intervall vi skal ha. Der står det, ja. Den har start og stopp og step. Du kan til og med la være å ta med starten hvis du vil. Bare ta stopp. Om den da starter på 1 eller 0, det er... Det burde stått en eller annen sted. Det får dere finne ut selv. Men jeg var ute etter step. Så poenget mitt var bare at hvis du øker med 2 nå, så får du summen av kvadrattallene for alle oddetallene opp til 10. Og siden vi vet at 10 ikke er et oddetall, så blir ikke det tatt med. Så la oss nå bare se hvordan dette blir seende ut. Fascinerende. Ja, vi er i Python nå, ja. Greit. Kontroll heter funksjonen der. Filer mener jeg.
Så nå ser dere at nummeret er 1, 3, 5, 7 og 9, for det at vi hoppet over. Vi startet på 1 og hoppet 2 i hvert eneste steg. Hvis dere har lyst til å hoppe 3, så må dere gjerne hoppe 3. Da får dere 1, 4, og 7 og 10. Og det er veldig ofte sånn vi holder på, ikke sant? Vi starter på et eller annet tall, og så øker vi oppover. Så det naturlige nå er, vi må jo bare fullføre det her og gjøre det om til en funksjon. Def kvadsum, eller et eller annet. Num. Ja. Sånn. Dere skjønner at hvis du markerer en hel haug med linjer og trykker tab, så rykker alle linjene inn. Det gjør det i mange editorer. Så den her, den regner ut summen for oss. Og så må vi huske på at vi må avslutte med return sum. Kanskje vi ikke skal kalle det num. Kanskje vi skal kalle det end, for å si at det er det siste tallet vi skal regne til. Og vi skal nå ikke hoppe mer enn 1, men vi skal gå helt til end pluss 1. Ikke sant? Hvis du vil ha med det tiende tallet, så må du ta til 11. Og så sier vi at summen er, og den heter kvad sum. Var det til 10 vi skulle gå? Og da ser du at jeg har med den debugging-setningen mine, og så har vi den siste linja som er fra funksjonen. Så det her er litt sånn typisk måte man jobber på, men kanskje til å begynne med har tingene som en del som blir automatisk kjørt i skriptet, og så dytter man det inn i en funksjon etterpå når man trenger det. For nå skal vi ta bort den print-greia, og da kan vi selvfølgelig ha masse sånne kall til den funksjonen der nedover. Det skal ikke gå så veldig langt. 1000, 100. Skal vi prøve 10.000 og bare se om det begynner å gå tregt? Jeg tror det går helt fint. Summen for 10. For 100. Og da skjønner jo dere at dette kunne vi ha gjort litt mer elegant. Vi har lagt en løkke som løper over det her igjen nå. Det hadde vært artig. Kjempegøy. Ja. Og så kan vi nå holde på. Det var forløkker. Nå skal vi ta en ting som ikke står i læreboka. Kanskje han kommer til det senere, men det er et ord som heter break. Det bruker vi på forløkker og while når vi er fornøyd. Altså vi vil avslutte forløkka før vi er ferdig. Og i det tilfellet her så kan vi for eksempel si at vi vil summere helt til summen er større enn 3000. Når summen har blitt større enn 3000, så er tallet blitt så store at vi klarer ikke å forholde oss til det. Vi har begrenset hjernekapasitet, så at tall større enn 3000 er umulig å skjønne. Så det er ikke noe vits å regne videre. Så hvis summen er større enn 3000, print brain meltdown, og så break. Det var egentlig den jeg var ute etter. Og breaken, den tar deg altså ut av den løkka du er i. Det betyr at du stopper der. Og så skal vi ta med oss, skal vi bare la være å kjøre de her, ja, 100 holder vel. Bare kjøre en av de funksjonene der, sånn. Brain meltdown. Og så får vi selvfølgelig et feil svar også, for at vi får at summen for kvadrattallet til 100 er 3311, mens i sted så var det 338.350. Poenget er at vi rett og slett avbryter forløkka der, på en eller annen betingelse. Så selv om den forløkka skal gå videre, så slutter vi. Så for å gjøre det enda tydeligere, så kan vi si brain meltdown at, og så skriver vi hvilket nummer vi er på akkurat nå. Hvor langt vi kom. Så allerede ved 21,
Når vi prøver å regne ut kvadrattall, så går det gærent med hjernen vår, fordi at vi ikke takler større tall enn 3000. Det her er jo sånne lekeeksempler, men dere skjønner at det her kan være ganske kraftig. At du på en måte kan definere deg opp en forløkke som er så og så lang, men så kan du ha gitt betingelser som gjør at du avbryter. Når noe går gærent, etter annet hva nå det er, summen blir for stor, feil ukedag, ferdig med uka, hvem vet. Det er mye vi kan gjøre. Ja. Skal vi vise noe rart med denne range-funksjonen? Det her, som jeg sier nå, det gjelder bare Python 2. Unnskyld. Det gjelder bare Python 3. Nå bare kommenterer jeg ut her, så det eneste som skjer nå, det er at vi prøver å printe ut range fra 1 til 15. Jeg tar 1 til 5 da. Og så tar vi og lager en liste manuelt med de samme tallene. 1, 2, 3, 4, 5. Sånn, bra. Vil de der to linje 18 og 19 gi det samme? Ja, det er sant. Men da skal jeg, det var en veldig bra observasjon, så da vil jeg gjøre sånn da, og så spør jeg igjen, vil de gi det samme? Det er en som tør å nikke, veldig bra. Alle andre får holde seg i taushet. Det er jo ikke så bra. Jeg synes dere må være litt flinkere til å gjette på ting og tang. Hvis dere kjører dette eksempelet i Python 2, så får dere det samme. Kjører dere i Python 3, så får dere noe rart. Så det må vi jo prøve. Så den første lista, den printer faktisk ut bare lista. Men der hvor vi ser range, så får vi ut det samme. Men altså, vi får ut range. Vi får ikke ut lista. Men hvis du bruker det i for-løkke, bare for å gjøre det her helt tydelig for dere. For i in. Hvis du tar lista. Sånn. Print i. Ja, ja, ja. Og så har vi range 1-6. Print i. Nå går vi snart utenfor. Det der er koden vi ser på nå. Så gir de der to det samme. Tro det eller ei. Den forløkka på linje 21 og linje 24, det gir de samme, mens print på 18 og 19 gir to helt forskjellige ting. Ja, ok. Parenteser, parenteser, parenteser i Python 3. Beklager. Sånn. Og det her sier jeg bare sånn så dere... Ja, kanskje vi prater mer om det helt på slutten av kurset, men når du bruker range i Python 3, så får du et range-objekt, som er en iterator. Og den kan du bruke i for-løkke, og den vil fungere som du skal, men hvis du skal faktisk bruke den til å generere en variabel som inneholder lista, så må du bruke list foran. Men det her trenger du ikke bry deg om i Python. List, ja, må vi kanskje gjøre sånn da først, vi prøver det. Nums er like list, og så print nums, vi prøver det. Ja, men nå må noen si for at jeg mangler en parentes på slutten. Og så der, sånn, nå fikk vi det vi ville. Så bare husk da at range er en... Ja, ok, sitt igjen. Hvis dere skal sitte igjen med noe som helst av det der, husk at range-funksjonen i Python 3 er spesiell.
Den gir deg et range-objekt, en iterator, som funker som bare det i forløkker. Prøver du å bruke den direkte for å lage en liste, så funker den ikke. Da må du hive list foran. Har du noen gang egentlig behov for å gjøre det jeg gjør på linje 19 der? Nei. For sånne range-intervaller som det er, de bruker du i forløkker og ikke til noe annet. Men som sagt, ser du et eksempel og du lurer på hvorfor, hvorfor funker ikke det her, så er det fordi at du er på Python 3 og range er spesiell. Range er laget sånn som det der fordi at den skal være effektiv når du gjør operasjoner med lange, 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 lange lister. Har du 100.000 tall i lista di, så funker det som bare det på Python 3. I Python 2 så er det ineffektivt, for at du må fylle ut hele lista di. Så det er den tekniske grunnen. Ja, det ble litt mye dill, men vi godtar det. Skal vi ta while da, til slutt? While, den gjør et eller annet så lenge betingelsen er sann. While true, da holder den på hele tiden i uendelige. Og nå skal vi gjøre den klassiske feilen, at du har lagt en while-løkke som aldri slutter. Ja, skal vi ta med litt regning da. Num er lik 0 utenfor, og hver gang du kjører lekka så øker du med 1. Og så sier du hallo for... Skal vi ta stringformatering på gamle måten da, for å forvirre litt igjen. Andre, tredje gang, og så videre. Og da må vi ha sånn. Så hva gjør en sånn while-løkke? En for-løkke den løper et gitt antall ganger over en liste, mens en while-løkke den løper helt til den betingelsen der er usann. Og nå står det jo true, så det betyr at den løkka her vil gå uendelig. Den vil aldri slutte. Og hva skjer med sånn utførelsen av koden? Jo, den gjør alle linjene i koden, og så går den tilbake til start igjen. Så den tar altså og øker num med 1, og så skriver den ut den meldingen. Og når du har kommet til linje 6 der igjen, så hopper du opp til linje 3. Og så sjekker du betingelsen. Ah, den er fortsatt sann. Så går du ned til linje 4 igjen. Og når du har kommet til linje 5, og du er ferdig, så går du opp igjen til linje 3. Så du går rundt og rundt og rundt og rundt og rundt her. Og det her er det ikke sikkert at Python beskytter oss mot. Det må vi jo selvfølgelig. Vi må jo prøve. Og så litt pausemusikk bak da, så kan vi jo sitte og se på det her. Og sånn går det altså. Den slutter ikke. Og det her er det av og til som skjer når noen har laget et program som virkelig henger. Og da er det Ctrl-C som er tingen. Ok? Så når du gjør den feilen der, Ctrl og C. Hvis ikke så... Ja, dere kan selvfølgelig drepe PowerShell da. Det går også an, men det er litt unødvendig. Men den feilen der kommer dere til å gjøre. Hva gjør vi her? Jo, da bruker vi en break på akkurat samme måte som vi gjorde i forløka i stad. Bruker vi break for å komme ut av det tidligere. Så hvis, når vi har sagt hallo 1000 ganger, så er vi fornøyd. Så if num er større enn 1000, break. Da avbryter vi valgløka. Prøver en gang til da. Kjempebra. Nå ser vi at vi tar testen litt for sent, så vi får med 1001 ganger, men det er greit. Som regel så er det jo, hva er det vi trenger det her til? Jo, ofte så er det hvis vi skal ha interaksjon med brukeren. Skal vi fortsette, for eksempel, å gjøre et eller annet? La oss si at du skal slette alle filer i en mappe med interaktivt, så du skal spørre for hver enkelt fil. Da vil du ha en sånn type konstruksjon som det her. Så en vanlig måte, i stedet for å gjøre det basert på num, det er å spørre... Skal vi se.
answer, skal vi si, answer er lik input, ikke im, men input fornøyd nå. Og så ofte så skriver man alt svaralternativet bak. Ja og nei. J for ja og N for nei. Så spørs du hvor avanserte brukere du har. Og så hvis han svarer at han er fornøyd, da slutter vi programmet. Break. Er vi happy nå? Ja, kanskje. Clear. Mm-hmm. Første gang, nei, jeg er ikke fornøyd. Og så ser vi at jeg lurte litt på det, at jeg kanskje skrev litt feil. Finns variabelen J? Nei. Nei, men det finns en tekststreng som jeg svarer når du svarer. Vi prøver en gang til da. Nei. Nei. Nei, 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 men nå er jeg fornøyd. Nå da. Ja. Så til slutt her så klarte jeg å skrive J, og da tok jeg noe avsluttet. Og det her er klassisk bruk av valgløkke. Du gjør et eller annet, og så er det opp til brukeren å avslutte. Det er en måte å bruke det på. Den andre måten det er rett og slett ha en eller annen betingelse her oppe. Men i det øyeblikket du har en betingelse der oppe, så er det nesten alltid sånn at du heller skal ha en forløkke. Og det står sånn, faktisk i dokumentasjonen til Python at while det skal du ikke bruke fordi at forløkene er så kraftige. Men nå skal vi altså gjøre noe som vi ikke skal gjøre. Vi skal teste om num. I stedet for å ha den breaken i sted, så sier vi at vi, så lenge num er større enn ikke større. Mindre. Så lenge num er mindre enn 10, så skal vi gjøre den løkka vår her. Og da er det ikke noe vis å spørre brukeren i det hele tatt. Og da må vi liksom prøve å tenke etter igjen. Ok, første gang når vi kommer inn, så er num 0, så det er mindre enn 10. Og så legger vi til 1, så sier vi hallo for første gang. Og så går vi opp igjen og sjekker. Jo, num er definitivt mindre enn 10, og så kjører vi på. Og da ser vi sånn, hallo for tiende gang, og så slutter vi der. Men dere ser jo at det her er en forløkke. Det her er en forløkke som går fra 1 til 10. Men man kan bruke while hvis man har lyst. Ja, så da har vi if, for og while. Og vi har funksjoner. Nå kan dere lage store, store, store ting. Og det vil si at etter hvert nå så blir eksemplene i læreboka litt mer sånn sammensatt. Men alt er tekstbasert, for vi har ikke lært noe om grafikk enda. Vi må lære litt om grafikk senere. Men jeg tenkte jeg skulle avslutte med den linje 4 her. Dette er en veldig klassisk operasjon. At du tar tallet og inkrementerer med 1, som vi pleier å si. Øker med 1 da. Det er litt kjedelig å skrive num på nytt hele tiden. Derfor så har de laget den der. Det må nå være riktig vei. Ja. Som sier fra at det som skjer nå, det er at vi skal... Det er rett og slett en sammensatt operator. Det er et triks for å skrive kortere. Så hvis du har en variabel og har lyst til å legge til et tall til den samme variabelen, så kan du bruke pluss er lik. Og den sier rett og slett at vi skal ta tallet og legge til en verdi. Og det der vil dere se i kode overalt. Så det er egentlig bare å bli vant til det. Så det er det samme som num er lik num pluss 1. De to er helt like. Kanskje jeg skal skrive det som en kommentar bak. Sånn. Leser dere kode på nettet eller sånne ting, så vil dere se pluss er lik, eller minus er lik hvis du skal trekke fra ting. Og det er bare en hendig snarvei. Og dere ser jo at det er litt tungvint å skrive num er lik num pluss 1. Det er mye, mye kjekkere å kunne skrive pluss er lik.
Og så er det en del språk, og det her har jeg ikke testet, men en del språk som støtter en enda kortere form, hvis du vet at du skal bare legge til en pluss pluss. Da må vi teste om det funker. Nei, og det har det ikke støtte for i Python. Men i mange andre språk så vil dere se det. Rett og slett pluss pluss bak en variabel, den øker den med en. Så ikke bli skremt av at dere ser det i et eller annet språk, det betyr bare å øke med en. Men som sagt, her var det. Hvis dere skal øke med to hver gang, så skriver dere selvfølgelig bare pluss er lik to. Så hvis vi gjør det nå, så får vi 2, 4, 6, 8, 10. Og dere ser at noen gang så er det her. Det er en forløkke hvor du har range, og hvor du har step satt til 2. Så det er veldig, veldig, veldig sjeldent at dere trenger while. Ja. Så det er ferdig for i dag. Neste uke så skal vi jobbe med de her eksemplene i læreboka, hvor de lager spill. Og rett og slett for å ha litt praktisk øving med å ha funksjoner som kaller andre funksjoner, og funksjoner som velger utifra input fra brukeren. Det er ikke spesielt vanskelig, jeg tror de fleste av dere allerede er i stand til å skjønne, men vi skal gå gjennom i hvert fall ett sånn eksempel sammen for å være sikre på at vi skjønner det. Og dere har jo fått beskjed i pensum at dere skal punche inn hele greia, så det tar jo litt tid for dere da. Jeg bruker copy and paste, jeg jukser det. Greit, da ses vi i labben 9:15 for de som har lyst.